kom han full fart forbi meg her nå. Så bråstopper han her. Ja, flink ut, Enzo! Ja, så flink! Kom her, da! Ja, kom her! Kom her! Ja, kom her, da! Apport, Enzo! Apport! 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 Han prøvde, men fy faen, det var kult. Ja, er Pippin her? Er Pippin her, da? Ja, se der, ja. Ja, se der, ja. Se der var han, ja. Oi, oi, oi. Ja, fy flate. Fin årene. Så liten, altså. Fy faen, Enzo. Du er helt rå. Du er helt rå. Fy faen, altså. Ja, Enzo, kom hit da. Kom her da. Ah, var du så flink ut? Var du så flink ut? Var du så flink ut da? Ah, fy faen, han er helt rå nå, altså. Det. Fy faen, han kom full fart ned den der gjengrodde skogsbilveien her, og så bare dro skikkelig i brekka, altså. Så jævlig tøft. Så jævlig tøft. Der, der er århøne. Ja, fy flate. Vi er egentlig bare ute på en, det er så varmt, så vi er egentlig bare ute på en liten runde for å bli litt kjent. Og så var det fint stoppet veien her nede, og så gikk vi bare oppover en liten tur for å kikke på nedsiden av veien. Hvis det går en litt sånn våt mark på nedsiden av veien, så vi tok en liten runde der. Og så kom vi opp på veien, skal vi bare ned, rett ned til bilen igjen. Og så kom han full fart forbi meg, og dro ordentlig i brekket her sånn. Han satt dem inne i tetta her. Satt, jeg tror det er tre stykker som satt der. Og fikk på en smell på den årønna der, og den gikk ned. Det var kult. Så nå skal vi bare ned til bilen, og så skal vi bare, egentlig bare, ja, vi er fornøyd. Så skal vi bare reise den, ikke? Yes, yes.
Nå roer vi oss ned. Slapp helt an da. Nå har det vært så mye rot. Det er helt sjukt hvor mye rot det har vært nå. Nå står Enzo. 58 meter. Nå. Ja, er den her? Er den her? Er den her? Ja da, den fikk jeg faen meg. Den datten, hvis ikke den datten var, vet ikke jeg, altså. Flink gutt, Enzo! Ja, flink gutt! Det var flink gutte! Ja, det var flink gutte! Da, men se den! Se den, ja! Flink gutt! Ja, visst. Ja da! Åh! Satan! Det var deilig å få uttelling der. Kan faen meg sitte igjen, de trøkker så jævlig, vet du. Ja, flink ut, Enzo! Kom her, da! Det sitter flere her. Her satt det en til. Han, altså! Jeg må inn og se. Den trøkker så jævlig. Nei.
Jesus. Ja. Her er noe. Jeg er fornøyd med det nå, altså. Så mye sur. Så er dette helt greit. Det er en fin århundekylling altså. Fy til helvete, det regner og regner. Og jeg har sett så mye fugl. Men det er bare inni sånt, ikke sant? Det er helt jævlig håpløst. De sitter så tett nå at det er... Ja. Den har kommet inn på 3 meter. Kanskje. Og den fikk jeg litt av gløppet på, og da sitter det. Jeg har bare skutt rett inn i sånn tett buskas nå hele kveld. Jeg har sikkert sett 20 årfugler. Ja, ja. Så har børsa drevet og klikket. Fy faen, altså. Jeg har 300% sjanse på... På årfugl også, eller på årehane. Helt i begynnelsen av kvelden. Jeg har 3 klikk. Nei, unnskyld, 2 klikk var det. 2 sjanser var det. Og 2 klikk. Så i dag har det vært veldig trått, altså. Dette er ikke noen glansdag. Dette er langt ifra noen glansdag. Men det er i hvert fall noen fugl. Så nå har de liksom krypet inn i det der tette faenskapet her, sånn. Det er nesten håpløst. Men, vi får bare kjøre på. Vi er på vei opp til bilen. Det er gjennomblaut, så jeg tror vi sier at det er greit for i dag. Yes. Ja, fin kylling. Fy faen, den er skrevet av Nårhana. Jeg tror jeg fikk det på film. Enzo! Kom her da! Datt han ned, den gjorde han ikke. Enzo! Kom her da! Ja, finnen! Hvor er den? Ja, hvor er den? Finn! Hvor er den? Er den der? Er den der, ja? Hvor er den? Hvor er den? Hvor er den? Hvor er den? Ja, hvor er den? Hvor er den? Ja, men i helvete! Enzo! Hvor er den? Hvor er pipe? Hvor er pipe? Finn det pipe. Hvor er den? Ja, finn. Hvor er den? Men faen da!
Åh, er det mulig, ja? Enzo, kom her da! Kom her! Ah, så flink ut, ja! Ah, fy faen, han har kommet seg helt hit, altså! Ah, så flink! Ah, men så flink! Ja, der er han, ja! Enzo! Ah, så flink ut! Ah, så flink ut! Ah, så flink det var, ja! Der var han, ja! Ja, der var han! Ah, så flink det var, ja! Hei. Å, fy faen. Dæven altså. Den hadde jeg aldri finnet igjen, Enzo. Nei, den hadde jeg aldri klart å finne igjen, ja. Den hadde jeg aldri finnet igjen uten deg. Uff, unnskyld at jeg ble sint, altså. Ja, unnskyld at jeg ble sint, ja. Unnskyld jeg ble sint. Ja, faen, jeg trodde jo. Jeg trodde han hadde datt rett ned etter skuddet. Men fy faen, han har løpt på bakken, vet du. Ja, 100 meter, eller? Faen, altså. Ja, var han der, da? Var han der, da? Dæven. Det var jagge meg flink gutte. Ja, det var den flinkeste gutten, da. Ja, det var flink gutte. Ja, det var flink gutt. Ja, ja, ja. Skal få mat, du. Dæven. Hva skal han si? Jeg har akkurat skutt av århøne, og så... Jeg var jo ferdig med den situasjonen, da er jeg ikke helt sikker på hvordan jeg går igjen, så jeg bare tok en liten, det var kjempetett nedi her. Jeg tenkte, ja, finne fugler den tett da, så den går en liten runde. Da ble det ikke noen situasjon for han eller noen ting. Vi eller jeg støkka den fuglen, altså. Så sammen er det greit. Jeg er på jakt også. Jeg også, ikke bare hun. Og den kom skrått på meg. Og den så da ut som jeg traff den godt, men jeg gjorde visst ikke det, altså, for den har tatt vengen på den. Så har den faen meg løpt også 100 meter fra skuddsted og hit. Jeg ble litt sint på Enzo, for jeg trodde han lå der borte. Jeg trodde han datt rett ned. Men den gjorde den ikke, altså. Så han har fotet den hele veien opp hit, og så fant den her. Hei, Enzo, du. Nei, nå er det bra. Du. Så fy faen, jeg er kjempefornøyd med... Kjempefornøyd med Enzo. Ja, dæven. Det var flink gutt. Det var flink gutt. Ja, det var flink gutt. Ja, fy flott. Det var flink gutt. Det var flink gutt, ja. Ja, kjempefin hana.
Jeg er litt usikker på om det er... Fy faen, har noen... Nei, nå er det bra. Nå er det bra. Slutt. Ser ut som en svær kylling. Ja. Nei, men da... Da ble det ikke så ille likevel, da, selv om vi har frykt... Nei, Jens, jo. Selv om vi har fryktelig mange sjanser, så er det greit, ja. To fugler i sekken er jeg kjempegodt fornøyd med. Da er vi på siste dagen egentlig på åpningsjakta. Det har vært en veldig trå ettermiddag. Nå er det kjempefint. Solen har kommet frem. Det har regnet, pissregnet. Og det har vært vanskelig. Fuglene har sittet i noe jævlig tett. Vi har sett masse fugler. Vi har skutt mye dårlig. Vi har hatt sjanser som på en måte er ikke sjanser. Vi har nok sett i hvert fall 25 årefugler, tenker jeg. Sett en tiur, eller i hvert fall, jeg tror jeg har hørt en tiur. Så, men det ble en århane og en århøne, så vi er for så vidt greit fornøyd med det. Vi skal, bilen står rett her oppe, så vi skal bare pakke sammen, nå skal vi opp før det blir mørkt. Så, men så begynner det å bli litt småsliten, jeg er litt sliten, så jeg tror ikke det blir noe jakt i morgen tidlig. Så, men det kan hende vi tar en liten tur, men hvis ikke så er nok dette siste økta på denne turen her. Men vi er godt fornøyd. Det har vært tidvis godt med fugl. Vi har gått veldig lenge uten å se fugl, så det har vært veldig variert. Veldig variert. Ikke noen sånne kjempeprestasjoner for min del, så jeg tror vi har fått 10-11 fugl har vi fått på denne uka her, og det er helt greit. Det er helt greit. Så da skal vi pakke sammen og gå til bilen. Jepp.